dere er klare, kan dere iverksette. En vanlig dag på jobb. Med myndig stemme gir han kommando til beredskapstroppen under dagens øvelse. Kontroll, det er mottatt. 50-åringen har et langt yrkesliv som politimann i Delta-troppen. Den ypperste eliten i norsk politi. I spesialstyrken var han skarpskytter, og den første som gikk i land på Utøya da terroren rammet. Den dagen der, den har han med seg resten av livet uansett. Den gangen visste han ikke at han 4 år senere skulle oppleve sin egen personlige tragedie. Trond var en aktiv idrettsmann og glad i friluftsliv. Sammen med familie og gode venner syklet han Norge på langs da livet plutselig tok en helt annen vending. Rett etter at disse bildene blir tatt, skjer det noe dramatisk. I en nedoverbakke løsner sykkelstyret, og i 60 km i timen lander Trond i grøfta og rett i en stein. Jeg kjente ikke underdelen av kroppen min. Det var akkurat som den lå fløyt på en måte over bakkenivå. Og så hadde jeg et eller annet foran ansiktet mitt som jeg så ikke ordentlig, så jeg liksom skulle ha det vekk. Og det skjønte jeg at det var jo høyre foten min som lå andre veien. Så jeg skjønte med en gang egentlig at ryggen var knekt. Tankene går jo, hvordan blir det her? Altså, jeg har aldri vært lam før, så hvordan blir dette livet? Et lite øyeblikk, og så ser alt annerledes ut. Ryggmargen og indre organer er skadet. Livet kan aldri bli det samme for han og alle som står rundt. Fra å liksom være supermann den ene dagen, til å være fullstendig pleietrengende og hjelpe til alt, og da mener jeg alt, dagen etterpå, det tar litt tid å omstille huet på det. Men en dag står sjefen i beredskapstroppen ved sengekanten med et tydelig budskap. Trond, du skal tilbake på jobben. For det er ikke beina dine jeg trenger, det er huet ditt. Og det må jeg si, det er en fin leder. Tøff. Tøff leder. Før ulykka var Trond en av de operative. Nå bringer han all kunnskapen og erfaringen sin videre. Det er viktig at man repeterer ganske ofte, sånn at det blir en drill som sitter i ryggmargen. Og min ryggmarg sluttet å funke ordentlig, så derfor så prøver vi å overføre det da til de nye. Historien kunne slutte her, men det gjør den ikke. I høst fikk han en telefon utenom det vanlige. Et tilbud han ikke kunne si nei til. Han var ønsket til et nytt romprosjekt som astronaut i verdensrommet. Med dette målet, et opphold på den internasjonale romstasjonen. Gjennom oppveksten og som liten gutt så hadde jeg ikke en sånn der kikket opp på stjernen og tenkte at jeg er opp dit, det er dit vil jeg. Det er jo utrolig spennende.